du en av de fondsparer som synes det greit med sikkerheten og spredningen til fond, men som synes det går litt treigt og kanskje ikke helt ser lys I tunnelen I forhold til avkastning, men du har fortsatt ikke lyst til å kjøpe dine egne aksjer, da tror jeg har en video for dere, for det finnes faktisk spennende fond ute der som aktivt forvaltede fond som investerer I små selskaper som driver med nyskaping. Og de fondene jeg skal prate om I dag kommer fra et selskap som driver med nyskaping. Og dette virkelig noen spennende, spennende fond. Men før jeg starter så vil jeg bare si tusen takk til alle dere åtte som har blitt medlemmer av kanalen min. Tusen hjertelig takk for at det ble det. Jeg vil bare kjapt oppklare at du kan også bli medlem av kanalen, men de spørsmålene jeg skal ta inn til de ukentlige Q&A-videoene som jeg skal gjøre for dere medlemmer, kan dere bare poste som kommentarer. I kommentarfeltet som vanlig så plukker jeg det ut derfra. Ok? Tusen takk til dere medlemmer. La oss komme I gang med videoen. Så I dag tenkte jeg å prate om fondene fra ARK. ARK Invest, dere har kanskje hørt om de på nyhetene sånn I forhold til aksjer, eller dere har kanskje hørt om den dame her I det siste. Veldig populære fond, gjort det veldig godt, så jeg tenkte å prate om ETF-ene fra ARK. ETF-er da børsnoterte fond, så det fond som notert på børs, så du kan kjøpe og selge det, akkurat som aksjer. Og dette et selskap som tilbyr 8 ETF-er, og dette fremtidsrettet fond som investerer I selskaper I stor vekst, som driver med nyskaping, og som har potensial for eksponensiell vekst. Og de holder seg innenfor spennende områder som romfart, genteknologi, 3D-printing, automatisering, robotikk, elektrifisering, betalingsteknologi og masse spennende bransjer. Så her det mye kult å velge mellom. Fondene har gjort det veldig, veldig godt. Jeg tror mange av de har gjort sånn, gått opp sånn oppimot 200% de siste 3-4 årene, en sånn 40-50-60% årlig. Så de veldig populære, og 50 milliarder dollar har strømmet inn til Catherine og team hennes på ARK. Så veldig populære. De koster litt mer enn vanlig. De koster 0,75% I årlig forvaltningshonorar. Som betyr at 0,75% av hele beholdningen din vil bli trukket ut hvert år. Det er mye mer enn en S&P 500 ETF, men fortsatt mindre enn en del indeksfond som tilbys her I Norge. Og hvis du tenker på den potensielle avkastningen til et av ARK-fondene, så det ikke så dyrt alt tatt I betraktning, synes jeg. Så de har 8 fond, nå skal jeg se om jeg husker alle. Det ARK Innovation ETF som flaggskip. Fondet. Så da har de tatt alle yndlingsselskapene sine fra de forskjellige bransjene og samlet de I ett. Ok, så har du bare troa på Catherine og laget hennes med analytikere, så dette fondet du går for. Så har du ARK Next Generation Internet, som neste generasjon med internettselskaper. Du har ARK Autonomous Technology, som automatisering, robotikk, elektrifisering og så videre. Så har du ARK Financial Technology, som betalingsteknologi. De ser på selskaper som prøver å endre måten vi mennesker betaler for ting, oppbevare verdi, eller overføre verdi oss imellom. Så har du ARK, så har du ARK Space Exploration, som romfart. Selskaper som produserer komponenter og programvare og datakomponenter som brukes I oppskytning, I satellitter, I romstasjoner og så videre. Så har du ARK Israel Innovation, som et fond med israelske selskaper som driver med nyskaping. Det skjer mye spennende I Israel, I alle fall synes Catherine det. Det en litt sånn spesiell boble der nede I Israel. Midt I Midtøsten så driver de med masse spennende ting, så da har de en helt egen ETF for det. Så har de ARK Genomics ETF, som selskaper som driver med genteknologi, genforskning, modifisering og terapi. Dette vet jeg selvfølgelig absolutt ingenting om, men synes du det høres spennende ut, noe det selvfølgelig gjør, så kan du jo sjekke ut den. Og så har de ARK 3D-printe ETF, som selskap som driver med 3D-printing, så de printerne som lager ting ut av ting. Så mange spennende fond, ta en titt og se hvilke du liker best.
Liker du ikke fondet, eller har du ikke lyst til å investere i fond, og du som meg, og vil velge dine egne aksjer, så kan du alltid se på fondet, kanskje favorittfondet ditt, se på selskap som i fondet, og så finne en favoritt blant de, og investere i det, i stedet for å kjøpe hele fondet. For disse fondene består av sånn, ja, 30 til 50, 60 forskjellige selskaper, og selv om det mer konsentrert enn de fleste indeksfond, så det fortsatt litt for mange for noen. Så hvis ikke du vil ha fondet, så kan du investere i selskapene. Og de selskap som går igjen i veldig mange av ETF-ene, det mye overlapp her, nøkkelposisjonene, altså de selskapene Catherine liker best, de som i den første ETF-en, ARK Innovation, ARKK. Og disse nøkkelposisjonene Tesla, Square, Teladoc, Roku, Zillow, Baidu, Zoom, Shopify og Spotify. Du må ikke blande de siste der. Tesla og Square for eksempel går inn i flere av de. Og det bare fordi Catherine liker disse selskapene best, og et selskap som Tesla ses på et som driver med elektrifisering, automatisering, robotikk, og ses på som en internetselskap, fordi bilene på en måte datamaskiner på hjul som snakker med hverandre og skal lære seg å kjøre selv, ikke sant? Så her har du jo litt betalingsteknologi, litt automatisering, litt streaming, litt peer-to-peer betaling, litt internet, litt musikkstreaming og netthandel og så videre. Så om du ikke har lyst til å kjøpe fondet igjen, så kan du se på noen av disse nøkkelposisjonene som Catherine har stor tro på. Jeg tror jeg personlig liker kanskje flaggskipet best, ARKK. Utenom det vil jeg kanskje gått for ARK Autonomous Technology, som automatisering, robotikk og elektrifisering. Jeg synes det en spennende trend. Industrien må automatiseres, så jeg tror den fin. Og den litt annerledes enn de andre fondene, så den inneholder ikke alle de samme selskap som alle andre, som tilfelle for noen av de. Og så vet jeg ingenting om 3D-printing, jeg vet ingenting om Israel eller genteknologi, så jeg ville holdt meg unna de. Men jeg anbefaler på det varmeste å sjekke ut researchen og analysen som ARK gjør om selskapene sine. For det publiserer de. Dette et selskap som veldig åpent og transparent. Og de legger ut podcaster, artikler, webinarer, YouTube-videoer, whitepapers, alt mulig om selskapene de gjør analyse, og hvorfor de har tro på selskapene de har i fondene sine. Så blir du ikke inspirert til å kjøpe fondene, blir du kanskje inspirert av måten de finner selskapet på, og kanskje du kan få inspirasjon til hvordan du kan finne dine selskaper som du mener driver med nyskaping og har stor vekstpotensiale. Men overall så synes jeg ARK et virkelig et frisk pust i en ellers traus fondindustri. Dette et selskap som satser stort på få selskaper som driver med nyskaping, som har stort vekstpotensiale, og de ser mot oppsiden, ikke nedsiden. De prøver ikke å kontrollere risikoen, de prøver å maksimere den potensielle gevinsten. Og de setter det fundamentale rundt et selskap, ledelsen, visjonen, nyskapingen, potensialet, foran teknisk analyse og verdiformler. Altså det kan bli for mye av det også, selv om du kanskje burde se på begge tingene da. Og dette har gitt resultater. Hvis vi går gjennom fondene, så har vi en liste her, så ser du at det har gått opp alt fra 60 til 214% bare de siste 3 årene. Noen av de for nye til å se tilbake 3 år, så da har jeg bare tatt fra de, for eksempel den romfart Space Exploration ETF-en jo helt ny ut av butikken. Så holder du en av disse ETF-ene, sleng inn en kommentar om hvorfor du har valgt akkurat ditt ARK-fond. Og jeg vet at amerikanske ETF-er muligens blir tatt ut av handel her til lands kanskje så snart som i løpet av neste år. Det et regelverk som Nordnet i alle fall har bekreftet kommer neste år, og det kan innebære at amerikanske børsnoterte fond blir tatt ut av handel. Det betyr at du ikke kan kjøpe de, men de som allerede holder fond får beholde de. Så liker du ETF-er, kjøp mens du kan, fordi du får beholde de. Og de jo billigere og bedre, mer spennende, bedre utvalg en indeksfond. Ok, så ja, det noe snakk om at ETF kan bli forbudt, men kjøp
mens du kan. Og igjen, liker du ikke en av ETF-ene, liker du kanskje en av selskapene, eller kanskje det bare inspirerende å se på hvordan ARK driver investeringen sin. Men jeg tror disse fondene kan passe godt som krydder i en langsiktig fondsparingsportefølje ved siden av et globalt, norsk, nordisk eller europeisk fond. Jeg tror de kan hjelpe deg å skru opp risikoen ditt i fondsporteføljen din uten å måtte kjøpe aksjer. Så sleng inn en kommentar om du har noen spørsmål om disse fondene eller ETF-er eller investering generelt, og om du eier et av disse fondene og hvorfor du eier nettopp det. Så må jeg bare si tusen takk til medlemmene av kanalen min, som Daniel, Per, Martin, Smartboy, Aksel, Olav, Svein, bra trause norske navn her, og Investing for All, som meg da. Så jeg har blitt medlem av min egen kanal, men det skader jo ikke, jeg får jo bare pengene tilbake, nå så har jeg litt flere medlemmer da. Så tusen takk for støtten, håper du likte denne videoen, gi meg ideer til nye videoer, folkens. Min neste håper jeg blir en video om eToro, altså tradingplattformen, men jeg må få opprettet en bruker, jeg må få overført penger, og kanskje gjort litt mer research og passe på at jeg gir dere god informasjon, at jeg får vist dere hele tjenesten. Så sats på at det blir neste video. Håper jeg ser deg da. Håper du har en flott dag. Ta vare på deg og dine nærmeste. Hei da. Ja, nei da, den kjekka.